Nå skal jeg ut i skogen og finne greiner. Skal lage sånn fastlandsris. Ris kan jo brukes til så mangt. Å, hei, pisen! Kisse, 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 kisse. Ja, så fint. Jeg er så glad i dyr. Jeg er så glad i dyr. Au, han beit meg. Faen! Herregud! Det er så vondt, det er så vondt. For faen! Så jeg vet det er hanske på, men han beit gjennom hansken. Ja. Kaya no me shangado, imakando, imakute matanda,